himmelske far, vi ber deg for Lukas Bjerkli Kvalvåg. Omslutt ham med din velsignelse til et liv med fremtid og håp. Fred være med deg. Evige Gud, vi ber deg for Martine Lervik Brua. Vær med henne gjennom livet, og bevar henne i din fred. Fred være med deg. Det er faktisk.